Alright, så hjertelig velkommen tilbake til SVM tirsdag, og i SVM tirsdagen her så blir en liten twist på den. Akkurat nå så står jeg i F5-modus, og her tenker jeg da kall F5-challenge, siden at jeg var på en liten PvP-server her for noen dager tilbake. Og var egentlig ganske kjedelig, hadde ingenting å gjøre, og da bare gikk jeg i F5 egentlig og bare begynte å PvP-e, så da tenkte jeg egentlig det her er noe jeg kan bruke som en challenge til min svangens tirsdag. Og yes, jeg vet ikke om noen har gjort det her før. Jeg ser ikke så veldig mye på andre YouTuber, litt enn jeg. Oi, der fikk jeg en carrot. Takk. Ikke drep meg. Takk. Det kanskje tanks, kanskje det. Helt sånn engelsk. Uansett, yes, så vi skal prøve det i F5. Dette tror jeg egentlig kan bli ekstremt kult. Så vi får bare komme i gang og bare finne oss noen kister her også. Jeg vet at det er noen kister lenger bort her, tror jeg. Jeg vet i alle fall at det er på flyplassen da, at med SNH her nå, scenen. Det kan du gjøre, det er supert. Så kan du fortsatt få helmeten min nå, ta den nå. Sånn, sweet. Oi, hvor slo du meg? Å, tusen takk. Tusen takk, pila. 8 pila, nice. Det er mer kister her også. Det er supert, så vi skal ta dem, vi skal ut dem, for det er gold leggings. Vent også, den kan vi også ta med, leather boots også. Jeg er ikke så veldig sånn opp som å ta med sånne leather things egentlig. Men det kan være at det går bra. Bunnsverd, raw chicken, og så får vi masse mat her. Det er supert, vi har ikke mistet den heller. Og der vet du, Halla. Og der vet du, der er en spiller som er AFK. Der er en, det er to spillere. Ok, her er en spiller, kom igjen, ta ham, ok. Dun. Ok. Nei, skal ta ham. Ja. Du får mye mer oversikt da. Nei, en AFK-spiller. Åh, Valero død. Nei, Valero død. De er med to. Åh, jeg kan ikke kjøpe bak meg. Jo, jeg kan kjøpe bak meg. Men da må jeg gjøre sånn der. Åh, jeg aner ikke. Kom igjen. Nei! Hvorfor død vi? Nei! Må de mouse på lag da? Må de det? Ok, ja. Men yes, vi skal prøve en ny match. Jeg gir ikke opp. Never. I don't give up. Vi skal vinne. Uansett hva det er vi må gjøre, så skal vi vinne. Alright, så vi er tilbake på et nytt game, og vi er på Forlorn Valaco, et eller annet, noe sånt der. Og vet du at der sånn, akkurat ved kysten der, så er det et sverd som kan være ganske kjekt å få med seg. Hvis vi bare... Nei, det der funker ikke. Spring. Men det er folk av andre armer her også. Hvis vi går inn her nå, så vet jeg at det er... Det er kiste opp her. Jeg vet det. Der i alle fall. Nå er det som er bak meg. Ikke ta meg. Åja, det er han som vi møtte i sted. Stacking them high, loot 1000 crates. Det er jo kult da. Det er jo nice. Hva er opp her da? Kan vi hoppe ned kanskje? Nei, ok, det går fint. Får vi noe... Ok, fin kokt salmon. Det går fint, kan vi hoppe over her. Nei, vet du. Sweet. Og her var det masse kista. Det er herlig. Få litt leather boots. Fant andre ting om vi har boots også. Kan vi droppe ut den der. Sånn. Da er vi den der. Trenger ikke kokt fish eller. Og her har vi helikopter. Et helikopter. Sweet. Det er bra. Her er kanskje noen bra gode saker inne, vet du. Hvis jeg... Får jeg... Ok, jeg fikk fått en chain her også. Der, sånn. Masse av oss, supert. Vi trenger å få oss en bue da. Det gjør vi, det er det problemet. Vi trenger å få oss en bue. Og det er også en person. Og her husker jeg at vi død for en liten stund siden. På så mange tirsdag. Helt sett. Fikk vi noe her nå? Tusen takk. Der vet du, Stone Axe, herlig. Ok, nå er det en liten rakker oppi her. Han har sverd. Spring, Valero. Skal ta han. Wreck, den er. Ja! Jeg tok en. Seriøst. Og her er vi til leir nå. Her er en person. Vi tar den, Valero. Fikk et slag på han. To slag, tre slag. Og vi tok en. Hvor ble det av Valero? Der er vi, vet du. Her, vet du. Ta det her. Take this. Det er røyga. Det er ikke så mye du trenger nå, men... Det er noe bedre enn ingenting, i alle fall. Vet du det? Får vi bare move on, carry on, vet du hva jeg må si.
Move on and going home. Da-da-da, going home. Nei, tulla. Skal ikke synge. Jeg er forferdelig å synge nå. Oi, shit, nei, nei! Han hacker, tror jeg. Jeg tror han hacker. Han der så bare rett opp i været og bare slutt. Nei! Herregud, men vi gir ikke opp. Vi skal ikke gi opp. Ikke gi opp, vet du. Ikke gi opp. Det er det det handler om. Vi skal ikke gi opp. Vi skal vinne her, folkens. Vi skal vinne. Ja da, vi skal vinne. Når vi har med oss for Lero, sikkert også. Ja, det er det der, ja. Herlig. Der er han eller hun. Nydelig. Nydelig. Alright, så da er vi tilbake med solbrillene. Nei, F5-challengen tulla. Ja, vi er på til og med et match som jeg da synes er ganske artig å spille på. Som er ganske fun å spille på. Jeg tror han der er Maja Tommy der hacker, for han der kommer jo til midten med en eneste gang. Men det blir spennende å skje i alle fall. Spre om hva som skjer med han der. Der kommer jo Valero også. Det er bra. Da har vi teamet opp. Han har to diamanter. Seriøst, han har to diamanter allerede. Og der står Iron Man. Ok, vi klarte ikke å ta han. Men uansett. Sweet. Gutta, og vent da. Vi har diamanter her allerede. Er du seriøs? Ok, kom igjen Valero. Vi må ta han. Jeg har diamantsverd. Ingenting, liksom noe sliten. Vet du, vi lurer ham, vi gjør sånn. Jeg er bare gulsverd. Tar vi ham med diamantsverd. Supert. Ok, vet du, kom igjen, nå kjører vi på, vet du, nå kommer vi fort her. Kom igjen, Valero, vi tar den, Valero! Han datt noen. Ah ja, det funker noe, ja. Uff, nice, herregud, han er kiste. Sweet. Nydelig. Ok. Du har sverd, det er bra, nå har vi... Raw chicken. Vi trenger mat, gjør vi. Hamata Yomi, han er der fortsatt. Jeg tror kanskje det er han som hjelper å ruinere alle sammen, altså. Jeg tror kanskje det. Vi får se hvem er her. Det er hackeren. Det er hackeren. Og faktisk, Valerio tok igjen. Er du seriøst? MC Accounts clients, 10 arrow, 5 stykk, by... What? Selen Accounts? Ja, men uansett, Valero tok igjen. Herlig, nydelig Valero. Det her er kult. Ok, vi må følge med Valero. Det kan være hun vinn, skjønner du. Og det er bra. Vi krysser fingrene. Valero skal vinn. Nei, det er ikke en bort igjen. Det er en til bort her. Men yes, når det kommer til det her med... Som friend request, så er det ikke noe vits å spørre heller. Du kan godt spørre egentlig, men ikke forventet at jeg svarer egentlig. Jeg tror kanskje det er rundt 150 friend request på gomme. Og... Jeg kan ikke svare det sammen. Nei, nå dør Valero. Nei! Nei, Valero, nei! Nei, nå tappte jeg 1000 kroner! Nei! GG. Det var godt spilt, og det var Tokker et eller annet som vant. GG. Så yes, vi skal komme oss tilbake til hubben, og så skal vi komme oss til spawn, og så må jeg si tusen hjertelig takk for dere som har på videoen her. Det har vært superartig å ha en liten F5-challenge her, og synes du ikke det er artig med en liten challenge som det her, så får dere kommentere det i kommentarfeltet. Jeg synes i alle fall det var ganske artig å spille F5, vi tok til og med en person nå, så det synes jeg er superkult. Så jeg må si tusen hjertelig takk for at du så på videoen her. Dere får klikke på tommelknappen. Det har vært megakult dere kunne gjort, altså. Dere får kommentere, dere får abonnere, og så snakkes vi i morgen med en splitter ny video. Og da skal jeg kjøre i gang med et adventure map som er superspennende, altså. Jeg lover dere, det er veldig spennende. Jeg i alle fall synes det. Så yes, jeg må si tusen hjertelig takk igjen, for jeg er så takknemlig for at dere ser på videoene mine. Så snakkes vi. Ok, ha det bra. And... Shades on.